Du måste være den siste soldaten i verden. Du siste soldaten? Siste soldaten, ja. Eller har du flere på gang? Nei, vi er et helt regiment her bakom. Ja, så er det mye, va? Jeg skal ikke ifra dem, jeg tog bompermis. Bompermis? Aha. Jeg har ikke treffet kjæringen på 3 måneder, og så skulle jeg ha bokka. Ja, det forstår jeg. Har du vært i USA da, kanskje, og kriger? Nei. Jeg ligger ved grensen, borte i Koppom. Og der kriger du der, ja. Hvem kriger mot der? Ja, det er tysken, vet du. Jeg er i Norge, her i jævla. Nå igjen, du? Ja. De gir aldri opp, altså? Nei, hit kommer de ikke. Nei, er de som har asfalteret over tyskerne? Ja. Så kan de kjøre tvers igjennom, så slipper de å stoppe. Fy faen. Hvor mange tysker er det snakk om? Kan vi... Ja, det er halve Tyskland. Å, fy faen. Ja, det har du rett i. De gjør kanskje karoter. De skal videre. Ja, de gjør karotsemester, ja. Ja, jeg tror det er ufarlig. De tar over kanoten på nakken, så går de. Han er siste soldat i hele verden. Holde vakt, det var det. Det var skjønt hvor du bor så. Det er sånn, det er sånn, sa du. Ja, det røkker meg igjen. Ja, det rekker egentlig med inn. Ja, det tykker jeg, det røster jeg for. Ja. Da får du lykke til på resan. Hvor skal du hen neste gang? Hvor åker du hen? Lutter nok tilbake til Kappom. Ikke morhulen. Fredsmomentet, kan du ta det dit? Ja, kan ta en tur. Stå imellom de to Norge og Sverige. Ja. Okay, thank you.